Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen til House Flipper 2. Jeg vet ikke om dere husker det, men jeg hadde en serie ifra House Flipper 1 på kanalen min, og det var faktisk en ganske populær serie og et utrolig kult spill. Jeg spilte en demo av det spillet her for lenge siden, og jeg var ikke noe imponert, jeg skal være helt ærlig, men så har jeg sett en del videoer nå i ettertid på House Flipper 2, og vet du hva? Det ser helt episk ut. Så, nytt spill, jeg har ikke spilt i det hele tatt, så jeg aner ikke hva jeg kaster meg ut i her nå. Jeg vet det er litt grann story og sånn nå, som visst nok skal være litt grann annerledes ifra tidligere. Ikke her, vet du. Nå våkner vi klokka 6 på morgenen. Det er litt drøy tidlig, altså. Jeg vet ikke om jeg vil opp nå. Hvor er jeg hen da? Å, hjelpe meg. Sett. Hello there. Look who's decided to message me after all these years. Det er meg. So, you're interested in house flipping? Oh, yes. And you came back to good old Pinnacove to find a job like that? Skal vi se. Se her, vet du. Vi har valg og sånn. Ja, som den jobben på kysten. Jeg opplever også litt hjemlengsel, eller hvilken som helst annen jobb, ærlig talt. Ok, vi tar bare det med. Hvordan velger jeg den? Okay. Renovation you asked about wasn't just an example. You actually wanted to work on the Driftwood house. Well then, I'm afraid I don't have good news for you. The town council put turning it into a community center on hold. Hallo! Her var det stygt. Hva i alle dager er den tapeten her da? Ok, bystyret satte ombygging av det til et samfunns... Hvorfor? Hva skjedde? Oh my god, se hvor stygg tapet! Er det dette huset vi snakker om? For a funny social media post. Of course, the locals aren't thrilled about the whole situation. They would rather have a proper community center. Yet the town council have decided to keep it as it is for now. Ok, det styggeste huset, det er røft. Det kan ikke være dette huset de snakker om. Ok, jeg har allerede dratt ut av storyen, folkens. Så jeg vet ikke hvor bra det er da, men det er noe så. Uansett, mens han jobber, så skal jeg jobbe høyere enn han. Ja, der klapper han igjen. Du må trykke like hvis du har lyst til å se mer House Flipper 2, selvfølgelig. Og har du lyst til å abonnere, så er det helt gratis. Husk å trykke på bjellet, så får du varsel. Oi, sånn, hikke. Når det kommer nye episoder, sånn. Så, er det et annet hus jeg kan fikse? Glad you asked. There's a little house that needs some work done. I'll send you an email with the details. Okay. Check it out. Bye. Da har vi fått e-post. Da er vi i gang. E-post-fanene. Din første jobb venter. Trykk på å finne den. Bla, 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 bla. Ok, men det... Hallo, jeg har spilt House Flipper, jeg. Jeg har datamaskinen min her, og så bare går jeg inn på den. Se her, vet du. Pinnacove Suburbs. Se her. Hei. Jeg har fått i oppgave å selge dette lille huset, men akkurat nå er det bare et eneste stort rot. Jeg trenger noen jeg stoler på til å hjelpe meg å rydde opp. Jeg jobbet med en ny interiørdesigner for første og siste gang. Hun overpyntet huset og lot vinduene stå åpne for å slippe inn litt frisk luft. Noe som ikke ville være så ille hvis det ikke var for en vaskebjørn, tok det som en invitasjon til å komme på besøk. Resultatene ser du på bildene. Ok, så hvis du er på utkikk etter en mulighet å flippe et hus, har jeg et hus med et stort behov for nettopp det. Men alt i alt en enkel jobb og raske penger. Velkommen til byen Tom Marino. Kan jeg trykke på bildene? Se her, vet du. Aha! Så her har han kommet seg inn, vet du, den vaskebjørnen. Så kult! Oh my god, han har skrapt på veggen og greier. Så stilig! Ok, jeg er klar. How? Begynn jobb. Bare trykker jeg der, liksom? Jeg skal ikke gjøre... Altså, det huset her, da. Er det mitt hus, dette, liksom? I så fall så skal vi ta total renovering av det huset her, for det ser helt forferdelig ut i året. Oh my god! Ok, jeg kom frem. Grunnleggende om jobben. Her er det noen ting du bør vite før du begynner å jobbe. En gul bla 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 betyr at det er oppdrag i nærheten. For å se en detaljert oppdragsliste, trykk tab. Ulike oppdrag, bla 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 bla. Ok, vet du hva? Det går fint. Jeg har sett litt videoer, så jeg vet sånn cirka hvordan det fungerer. De symbolene der betyr basically at det er noe å gjøre i det rommet. Wow, se her da. Å hjelpe meg. Her er den han klatrer inn, ja. Og han har knust blomsterpotter og greier. Her har han velta i... Oh my god, for et rot og kaos der i her da. Hva er det han har gjort her da? Jeg tipper han har gjort fra seg der, jeg faktisk. Hvorfor har jeg musikk? Hallo? Hallo? Hvorfor er det musikk? Og er det TV-en? Det
TV-en står på. Ok, vi slår av den sånn. Ok. Åh, så kult dette her er det. Oh my god, det er jo mye å gjøre her, jo. Veldig mye å gjøre her. Ok, så, hvor begynner vi? Vi begynner ute. Det vi kan gjøre først, det er jo også faktisk rett opp denne søppeldunken her. Må jeg virkelig gå rundt? Jeg kan ikke gå på fortøvet. Skal vi se om vi rett opp den sånn. Og så tror jeg vi skal kunne hive søppel og sånn rett opp i... rett opp i søppeldunken. Rett opp i søppeldunkene, sånn ja. Aha! Så... Aha, ok, så jeg må holde inne litt. Ok, den er god. Og så har jeg da, her ja, se her vet du. Når det er utropstegn på deg, så betyr det at det er ting å gjøre på deg, skulle jeg til å si, hvis det gir mening. Så det er søppel her som må tas. Det jeg vet utifra videoer som jeg har sett og sånn, er det at det tar litt tid før du får de første... Altså, før du får alle verktøyene, for å si det sånn, du har malakost, der er bla bla bla, jeg vet ikke hva det er, men en sånn spade, jeg tror det er for å legge, tapet og sånne ting som det. Og så er det noe nytt der, jeg tror det at du nå kan koble lysbrytere og sånn selv, bygge vegg og hammer og støvsuger, så alt sånn kommer etter hvert. Så nå har utropstegnet forsvunnet på sekken, så det betyr at det er ikke mer søppel her, men det er rengjøring. Og det er egentlig bare å gjøre sånn. Ah, nice! Og jeg digger dette her. Dette her skal bli så gøy! Oh my god! Skal vi se om vi tar oss og flytter denne her. Bare setter den der, så rydder litt etter hvert som er vask og sånn her. Se her, vet du! Nice! Sånn, da tror vi at vi har tatt alt her. Yes, jeg kan nå trykke tab. Nei. Ok, så en av en søppel, 8 av 8 flekker, og så hva betyr alt dette her da? Ok, alt skal kastes, og så skal vi selge fisken. Ok. Og så er det jo noen sånne bøker her som vi kan lese, og det er rett og slett informasjon om hvordan vi gjør ting, men det bryr ikke jeg meg om, så det selger vi. Jeg bare så at det ble gjort i en annen video, så jeg gjør det samme. Ok, så vi skal selge noe. Oh ja, hva har vi å gjøre her da? Vi har søppel. Vi kan ta søppelet først. Se, vi kvitt alt søppel, liksom. Oi, sånn. Den ble full, den. Skal vi se om jeg klarer å hive den oppi? Ja da! Jeg traff den usynlige veggen, og så datte den oppi. Nice. Hvor mye søppel er der her, egentlig? Skal jeg bare ta... Ja, vet du hva? Jeg bare tar kjøkken og stua og absolutt alt på en gang nå. Sånn, da har jeg fått fjernet alt søppelet i gangen her på kjøkken og i stua. Så tenker jeg det neste prosjektet er å selge den der fisken. Og vent litt, det er flere fisker. Vent litt, hva skal jeg selge? Aha, jeg ser det her, ja. Ok, så vi skal selge den, den. Ok, da kommer et rødt merke hvis jeg ikke skal selge det. Ok, flott, for da slipper jeg enda opp med å selge ting som ikke skal selges. For det jeg hadde fått til deg, for å si det sånn. Er det noe mer? Var det alt? Ja, det skal være noe mer. Hva er det for noe da? Live, love, et eller annet. Hvor er det enda? Der. Live, love, love. Sånn. Det er ikke mer live, love, love. Nå er det borte vekk. Ok, og så kan vi jo bare ta så rydde litt opp i det tøflen og sånn slik. Vet du hva? Legger den der, og så lukker vi døra. Vi lukker det skapet her. Og så setter vi tøflene. Ja, vi setter de her. Oh my god, jeg digger måten du plasserer ting på. Jeg liker at det er sånn grid. Oh, I love it. Ok, så har vi skål der, bare få den på bordet. Der har vi et eller annet. Bare legger det der, så ser det finere ut. Den kan vi jo ta og så sette opp sånn. Jeg vet ikke helt om jeg likte den der, men vi skal ikke være fornøye her nå. Dette er bare første jobben. Og så kan vi jo få opp lampene her, så vi får den på plass. Se, nå det begynner å bli bra! Nice! Og så er det litt grann her, skal vi se. Den kan vi sette opp her, tydeligvis. Det går ikke an å lukke den, vel? Jo! Åh, så kult! Oh my god! Jeg digger det spillet her allerede. Dette er jo helt fantastisk. Ok, sånn. Den kan vi legge ned i vasken, så slipper den å ligge i veien. Ok, og så er det å begynne å børste da. Han har vært oppe her også. Han har vært oppe i boksene for å se om han har finnet noe mat eller noe sånt, tror jeg. Ok, men da må jeg fjerne alle flekker. Jeg lurer på om jeg bare skal fokusere på gulvet først. Det virker som det tar litt tid dette her. Og det står jo oppe til høyre jo. 48 flekker! Oh my god, det var jo veldig mye, faktisk. Og jeg liker at han skifter børsta når han kommer over på teppet, liksom. Liksom når jeg... Bare se nå, når jeg er ferdig med teppet her nå, så går jeg over på parketten. Så skifter han til fylla. Så kult! Oh my god! Dette her føles så mye bedre ut enn det første spillet. Det første spillet var jo råbra, men det hadde sine ting som var litt sånn...
skeptisk. Men dette her føles veldig bra. Du kan fullføre jobben nå. Nei. Det er en stjerne for deg, og det betyr at kunden din er fornøyd med arbeidet ditt. Du kan fullføre jobben nå og få betalt, men merk at du har en stjerne av tre. Hvis du fortsetter, vil du få flere stjerner, gjøre kunden lykkeligere og tjene enda mer. Selvfølgelig så fortsetter vi. Da har jeg fått tatt... Nei, jeg har ikke fått tatt alt på gulvet, men nå har vi tatt alt på gulvet. Ok, den er her da. Det er så satisfying å bare se det forsvinne. Oh my god, på vinduet der også jo. Her er den. Ja, den husker jeg fra det første spillet. Vent litt. Han går jo feil vei da. Det er jo ingen som skuer den. Du drar han jo selvfølgelig. Var det bare det vinduet? Jeg tror bare det var det vinduet. Ok. Kanskje jeg skulle ha flyttet TV-en. Jeg ikke sortet den opp før jeg har vasket. Jo da, det går fint. Jeg kommer bak. Sånn, da skal det bare være en flekk igjen inne i stua her. Hvor er alle dagene den da? Nei. Hvor er den siste flekken? Aha! Vi kan skanne etter han. Hallo? Hvor er flekken? Han er bak TV-en! Jeg skulle ikke ha suttet opp TV-en først. Må jeg virkelig fjerne... ok, vi flytter TV-en, og så... Der er han, vet du. Der er sniken. Sånn, da tror jeg er ferdig med stua, faktisk. Da er den sånn som den skal være. Bare få TV-en på plass her. Og så, hva er det som skal skje her inne? For her så det jo ganske fint ut. Vent litt. Der må det renskes. Det så ikke jeg bra ut. Han har prøvd å komme seg inn på soverommet, tydeligvis. Vi skal fjerne ting. Vi skal sikkert selge fisk og sånn. Skal vi se, hva skal vi selge? Plakat, bla bla bla. Ok. Så, den skal vekk, den skal vekk, den skal vekk. Det virker som de skal vekk med alt det maritime preget, skulle jeg ikke si. Vent litt. Var det ikke en ting til jeg skulle selge her? Nei, det var alt det. Ok. Nice. Det går jo så det suser dette her da. Hallo? Og så... Den og den. Ja da, vi skal fjerne alt som har med sånn maritime greier. Fisk og hav og sjø og sånne ting som det. Ok, her har vi et lite kott. Her har vi vaskerommet, tydeligvis. Oh my god, så stilig. Hjelpe meg. Ok. Hjelpe meg. Hvor begynner jeg her da? Skal vi se om vi har søppel? Vi har søppel. Nå tar vi det først. Oi, det var den full. Da skal vi prøve... her var det. Jeg forstod ikke hvor jeg var med en gang. Så gir meg den oppi der. Så bommet jeg. Jeg var jo så nær. Come on. Sånn. Oh my god. Sånn, jeg har fått fjernet alt søppelet, så jeg tenker jeg kan bare begynne å rydde litt her. Og jeg så på video at du kan faktisk plassere deg på sånn, så det er litt sånn kult. Denne her kan vi jo kanskje bruke til et eller annet. Er det plass til den en eller annen plass? For det var så lite plass. Bare sett den der med. Så har vi noen lys og sånn her. Kan sette det i vinduet. Det ser ut som det er der de har stått tidligere. Sånn som da. Vi har to stjerner, så vi mangler fortsatt en stjerne, altså. Men vi tar også renske her i hvert fall. Sånn. Skal vi ta vinduet kanskje? Ja, det skal vi. Ok, vi lukker det, og så tar vi og renske det. Sånn. Ok, det så mye verre ut enn hva det var. Jeg fikk det ganske lett vekk. Det var noe godt. Det var noe godt. Nå tror jeg er ferdig med alt. Faktisk, vi har tre stjerner. Nice. Good. Ok, se her. Oh my god, jeg er så flink. Hvor mye penger får jeg for dette her da? 2113. Nice, let's go. Jobb fullført. Tre stjerner. Godta. Nice. Vi kjører på med en til jobb med, selvfølgelig, og som jeg sa, du må trykke like hvis du har lyst til å lage flere episoder. Dette blir nok siste jobben i denne episoden, men altså, jeg digger spillet så langt, det føles så mye bedre enn det første. Skal vi se, hei igjen, takk for hjelpen forrige gang. Siden du gjorde en så god jobb, så har jeg en ny jobb til deg. Ja, men så bra. Jeg hjelper venninnen min med å kjøpe sitt nye hjem, og det ser ut til at hun trenger mer hjelp til å pakke ut tingene sine. Du kan lese meldingen selv. Vennlig hilsen, Tom. Hei, Tom. Jeg elsker huset, det er så koselig. Jeg har bodd så lenge i det gamle huset mitt, jeg har helt glemt hvor krevende det er å flytte. Hvor kommer alt dette fra? Ja, vet du hva? Det å flytte, det er helt forferdelig. Det verste er å flytte komfyrer og oppvaskmaskiner og sånn. Oh my god. De skulle ønske jeg kunne ansette noen til å ta seg av utpakkingen for meg. Det er faktisk en god idé. Kanskje du kjenner noen. Stor klem, June, eller June. Skal vi se? Se her, ja. Så vi skal pakke ut de eskene her, da. Nice. Hjelp meg. Hva har skjedd her, da? Ok. Så det er litt søppel og litt rydding. Ok, men dette her går bra.
koselig lite hus hun har kjøpt da. Rosa, faktisk. Nice. Ok, vi kan ta oss og flytte søppeldunken litt mer logisk til her, først og fremst, sånn som det. Og så kan vi jo ta den søppelsekken der. Hive den oppi sånn. Nice. Ok, hva skal vi gjøre her da? Ingenting, men her skal vi gjøre noe. Vent litt. Om det er noen som har prøvd å bryte seg inn her? Interesting. Kanskje vi bør følge med på detaljene, litt sånn som i Power Wash Simulator, for der er det jo masse sånn easter eggs, som er på en måte en del av storyen, på en måte, på en måte. Så det må vi kanskje følge litt med på. Skal vi se om vi har mer sekker her. Nice. Det virker som det er noen som har vært liksom og stått og sittet i en vindue, på en måte. Creepy. Ok, sånn. Det var alt ut forbi her. Nice. Wow, det ringer June, faktisk. Hi, June here. You are my unpacking person, right? Yep, stemmer det. Til tjeneste. That's so nice of you. You're about to improve my life so much. Oh my god. Couldn't find time to do the unpacking yet. Oh, and the thing is, I'm calling to apologize for the state of the place. It's a bit messy. Nice, how you do that? I didn't expect Tom would find help so fast. I didn't even think about cleaning up on my way out. You know what? Since you're already dealing with my stuff, maybe you could clean the house as well? Ja, vet du hva? Jeg er allerede i gang. Ja, se her, jeg er allerede i gang. Å no, ja. Det kommer til å se så fint ut når du kommer hjem. Bye bye. Ok, skal vi se. Vi lukker døra så vi får mest mulig plass her. Jeg tenker vi tar søppelet først, så vi blir kvitt alt det. Oh my god, masse matrester og... hva er dette her da? Dette her er en sånn hobbybord, skulle jeg ikke si. Det ser ut som hun driver med litt sånn hobby-ting-tang. Ok, stilig, stilig. Mer søppel, og hjelpe meg. Pizza-esker og greier. Oi, sant. Ups, den var full, den. Kom an, kom an, kom an. Ja da, nice. Sånn skal det gjøres. Okay. Hvorfor? Hvorfor du bare strødde rundt sånn som dette her? Du har et samling av søppel fordelspoeng. Du har fått nok erfaring i samling av søppel til å få ditt første fordelspoeng. For å bruke den, trykk på tab og gå til fordeler fanen. Ikke vær redd for å eksperimentere, du kan alltid trykke på tilbakestill og tilordne poengene dine for forskjellige fordeler. Nice! Jo større, jo bedre. Søppelposene dine kan passe til mer søppel, samtidig som de ikke mister noe av holdbarheten. Ok, ja, men da har vi den. Nice, da kan vi samle mer søppel. Men nå har jo jeg tatt alt søppelet her da. Nei, det var det litt. Er det søppel her inne? Virker ikke så det var søppel her. Og her er det litt søppel, liksom gamle esker og sånn. Ok, good. Da tror jeg vi har tatt alt søppelet i hele høy. Nei, det var litt hero. Ok, jeg lurer på om vi skal begynne bak oss i huset, og så trekke fremover. Den der skal selge... det er jo en søppeldunk. Skal den ut, eller... Eller skal den bare stå der? Vet du, kan den bare stå der. Det var alt der. Er det noe som skal selges her? Nei, det er bare å pakke ut og rydde. Ok. Og samme her. Ok. Men da kan vi faktisk ta oss og lukke døra der, og lukke døra der. Da er vi ferdig med det. Begynner vi med kjøkken, eller hvor skal jeg begynne hen? Skal vi se. Kan jeg flytte de? Yes, jeg kan flytte de. Nice. Hvor vil du ha tallerkenene sine og sånn da? Kan jeg sette de inn i skapet? Det må vi finne ut av. Skal vi se. Du tuller. Flytte med ting som er oppå andre ting. Vent litt, hvorfor passer ikke den oppi der? Skal vi se, fest til rute dette hvis jeg trykker R. Nice. Kan jeg løfte begge to? Nei. Det var jo litt kjipt da, eller tok jeg feil? Jo da, du kan flytte begge. Så kult. Oh my god. Da blir det jo så mye enklere når du har, sier du har puntet et bord, så kan du flytte hele bordet, liksom. Oh my god. Så det virker som toen muligens er litt mer, hva skal vi si, at de har tenkt litt mer på, hva heter det? Hva heter det når det er sånn, sånn improvement, sånn quality of life improvements, ting-tang. Ok, da tror jeg har fått ryddet vekk det meste. Tallerken inn i der, og så hiver vi det oppi der, sånn. Ok, hvordan pakker jeg opp denne her? Åpne. Aha! Ok. Hvor var det jeg så det her? Vi setter deg da sånn. Oh my god, det spillet her er jo så satisfying. Kokebok! Ok, vent litt. Vet du hva? Jeg likte ikke at denne boka der lå denne veien. Den bør jo ligge sånn. Kan jeg legge de opp av en annen? Ja! Nei! Jo! Haha! Nice! Ok, da gjør vi det, vet du.
Se det, mye bedre. Ok, den var tom. Neste eske. Her har vi kopper, mer kopper. Ok, da kan vi hive det inn i hullet her, tenker jeg. Nice. Ok, det her esken er større, så hva er det som er oppi her? Aha, stekepanna. Hvor var det jeg så? Her var det. Så hvis vi tar oss og hiver den nedi der. Og så er gryta, den kan vi sette der. Enda i gryta, den setter vi der. Jeg håper det har plass til alt her nå. Nice. Hun kommer til å bli så fornøyd, June. Ok, hva har vi oppi her? Vi har... Wow, hva i alle dager er dette for noe? Hvor kan vi ha den? Sette den der. Jeg tror det er sånn kaffe-ting-tang, er det ikke det? Wow, en mikrobølgeovn. Jeg setter en stikkontakt her, så vi setter den sånn. Nice. Da tror jeg er ferdig med kjøkken. Nei, det er enda en ting som skal gjøre seg. Pakke ut esker. Åja, stue og kjøkken går i ett her, ja. Jeg skjønner. Ok, så skal vi se dette greiene her da. Kan jeg bare plassere det inn i hullet der, så vi bare får det vekk? Eller vil du kanskje at jeg skal ta ut det som er oppi og plassere det også, kanskje? Men kan vi ta og gjøre det også da? Ok, jeg har begynt å rydde denne her hobbybenken, skulle jeg til å si. Skal vi se om vi setter den til sies. Jeg tenkte jeg skulle prøve ut noe her nå. Ja, det funker det. Nice. Jeg la alt som har med papir og sånn oppå der. Men kan jeg få den lengre inn på en eller annen måte? Kanskje hvis jeg går litt lengre vekk, så... Ja, sånn vet du. Nice. Ok, det er tøflene der. Det kan du stå i en annen plass. Er det plass oppi der, kanskje? Å, ja da! Nice! Går det an å plassere det oppi der? Nei, det virker ikke som det går an det. Ok, men det er litt kult at du kan åpne absolutt alt da. Kan hive verktøy og sånn oppi her da, men du skal kanskje bruke det da. Men vi hiver det oppi der, og så setter vi den på bakrommet. Ok, det var vist bare den av verktøy. Ser sånn ut. Ok. Hvis vi tar oss og setter den bak her, tenkte jeg. Så slipper den å stå i veien. Sånn! Nice! Jeg tenker det er ikke noe vits for meg å sortere absolutt alt av penner og sånne ting her. Men nå har jeg i hvert fall fått rydda litt opp, og så kan vi også sette stolen på plass igjen. Sånn, mye bedre. Ok, hva har vi oppi her? Hva er det for noe? Det må være noe maling eller noe sånt, så det setter vi der. Enda mer verktøy, ok. Bare legger det på siden her i da. Og her har vi en vase. Setter den der. En bok. Nei, perm var det. Enda en perm. Sånn, nice. Hva er det som er oppi her? For denne her er jo gigantisk. Wow! Ah, hulla. Ok, så... Kan jeg plassere den sånn da? Nice. Men da må man kanskje fjerne den, for det er sikkert flere. Ja da. Det er redder flere, vet du. Ok, og så kan vi sette den vasen inn i der. Sånn. Nice, se her, se hvor fint og rent og sånn det ble. Oh my god, jeg er flink. Ok, og så var det her inne, og så var det vel også noe her inne. Jeg tror vi tar her først, jeg. Skal vi se, det ser ut som en koffert på vei ut av skapet her, så den kan vi jo hive inn. Jeg får ikke til å plassere den. Der. Ok, det er sikkert plass noe mer inne der, men skal vi se. Her er den kofferten. Ok, men da tar vi den inn i det da. Ok, hva har vi her? Et eller annet stearinlys ting-tang. Det kan vi sette opp der. En klokka. Hvor vil vi ha klokka? Vi vil ha klokka opp forbi døra. Sånn. Og så har vi et bilde. Det kan vi jo henge der. Enda et bilde. Det kan vi henge der. Wow, det var mange bilder faktisk. Jeg burde kanskje henge de i rett høyde og sånn. Ja, det var vist bare den. Eller det. Og så noen bøker, det kan vi sette her. Det er sånn der, så du setter bøker inn til det. Da kan ikke den stå der da. Skal jo ha masse bøker inn i her. Sånn, nice. Oh my god, jeg digger det spillet her. Og så bare setter vi den opp og sånn. Nice, ok. Her har vi, en svær vase. Den kan vi sikkert ha opp og her. Og hva er det for noe? En val. Og så fisk. Vent litt, det er ikke plass. Jeg må flytte den lenger bort, sånn. Den bort der. Og den bort der. Sånn. Da var vi ferdig med soverommet. Nice, bare ett rom igjen. Og det er da badet. Og her så det jo litt smått rotet ut. Så vi ser, den kan vi henge opp der. Dopapir kan vi legge oppi der, tydeligvis. Hva er det for noe da? Det er et eller annet som skal pakkes ut. Den ser ro... Eller vent litt, vi trenger ikke pakke den ut. Det vi gjør er å
sett den oppi sånn med den andre, så går den å bruke det. Den kan vi lukke. Yes, ok, hva har vi her? Mer dopapir, faktisk. Ok. Jeg liker at du har pakket dopapiret i sånne der isopor-greier, sånn at det ikke skal bli ødelagt. Det er veldig mye dopapir du skulle ha med deg da, på flyttingen din, i forskjellige farger å gjøre. Er det plass til den siste inni der? Nei. Dryg med den oppi der. Sånn. Nice. Og så er det siste SK det da? Ja. Ja, bare den. Den kan vi hive opp i badekaret. Og det er et eller annet som du sikkert bare kan hive opp i der. Det er forskjellig sminke og sånne ting, tror jeg. Ja, ser sånn ut. Parfyme og... Jeg har ikke peiling på sånn, så jeg bare setter det oppi der. Og så det man kan gjøre, bare for å gi litt mer plass her, er jo å snu den sånn. Og så gjør man sånn. Og så kan man rette det teppet der. Sånn. Skjønner jeg? Nei, det var ikke helt rett. Der. Det så bedre ut. Nice! Da var jeg ferdig med jobben. Jeg håper June blir fornøyd med dette her. Oh my god, for et satisfying spill, spesielt når du er litt sånn perfeksjonist, sånn som jeg er, og trenger at ting står helt rett og sånn. Der. Nei. Hva? Jeg flytter... Nei. Ok. Jeg må flytte den litt lengre ut, ser jeg. Sånn. Nå stemmer det. Ok, nice. Så lukker vi den. Og lukker den. Sånn. Skjønne. Fullfør jobb. 2465. Jeg fikk ikke så mye for det i forhold til den andre jobben, men den så. Jobb fullført. 3 stjerner. Før jeg gir meg, så vil jeg bare se litt på de neste jobbene. Skal vi se. Velkommen, nykommer. I løpet av flere år med forferdelig ensomhet, viet jeg lite oppmerksomhet til standen bolig min var i. Dette, vet du hva, vi leser ikke. Vi tar bare oss og ser på bildene, så vi har litt... Wow! Hva i alle dager skal skje her? Å, hjelpe meg. Ok, så der har vi en stor jobb. Og så har vi en jobb her. Oi da. Ok, det er litt rydde- og vaskejobber, tydeligvis. Her er det jo svært. Ok. Så det er jobbene for neste episode, hvis du vil ha flere episoder. Du må trykke like hvis du liker det du ser. Har du lyst til å trykke dislike, så må du bare gjøre det jo, men er videoen virkelig så dårlig at du vil dislike den? Jeg håper nå ikke det. Har du lyst til å abonnere, så er det helt gratis. Og har du lyst til å bli med og støtte kanalen økonomisk, sjekk ut patreon.com/adexio. Vi ses, folkens. Tom.